Hello, hello, what have we here? Another visitor? I am the mayor of this fair town of Freesington. I must say, it's a surprise to have visitors arriving in our out-of-the-way town, one after another. Might you be here for learn about the legend of the king of the bountiful harvests as well? Sure. Aldri hørt om det før, men sure. Never mind. It hardly bears asking. After all, there's very little otherwise to attract visitors to our sleepy corner of the region. Which is a bit of a shame, really. People come all this way to investigate what turns out to be a mere fairy tale. But since you've made the journey, I must offer you this Freesington specialty as a memento. Boat neck sweatshirt. It's a shirt emblazoned with the likeness of the king of the bountiful harvests. I'm afraid it hasn't sold quite as well as we'd hoped, but we got a fair number left over. The illustration's based on the extremely ancient accounts of the king's appearance, hence the unusually sized head. But we thought it might make the design a touch more hip, as they say. If you'd like to see what the king really looked like, I suggest you take a look at the statue by the fields in the center of our village. By the by, while you're here in the Crown Tundra, feel free to let your lead Pokemon out of its ball and take it for a stroll. Farewell for now, then. Alright. Oi! Jeg vet ikke hvorfor de sier oi og mate og sånt noe, men ja. Over here, Tom! Veldig koselig musikk her, da. Der ja, der kom Tina fram. Går det bra, Tina? Oh yeah! Spiller litt gitar på skikkelig på det. Statue Pokémon, but somehow it feels as if it's missing something. Er det en del som mangler da, eller? En hatt eller noe? Et eller annet på huet? Eller er det noe annet som mangler? Jeg vet ikke. Jeg klarer ikke helt å se hva fader det var for noe heller, men er det her Pokémon-senteret? Nei. The fuck? Here you are. Er det huset ditt, eller? This spooky little place will be our lodging. Ja. Hvorfor er det en jævla svær stein på bordet? Eller er det fossil? But as of this moment, it's also something far more important, our base camp. I know, not much of a base camp, is it? Still, we've got to give it a proper air of importance, haven't we? Now, enough faffing about? Faffing about? Okay. Let me tell you what the Peony Exploration Team is after. Around here, they've got a fair few strange and mysterious legends. For example, a huge-headed Pokemon known as the King of the Bountiful Harvests. Not to mention, for skrikeren, a massive red tree legendary flying Pokemon gather. And furthermore, that skriker det. These great hulking dot-faced giants that sleep in some ruins or something. Hulking dot-faced, det er det Regirock og Regice og Registeel du snakker om nå, eller? Etc. See what I mean? This place is just bursting with juicy legends. And we're not stopping until we found just how much truth they've got to them. And there you have it. We are the Peony Exploration Team. Skal jeg få en uniform, eller? And that is our grand, noble, magnificent goal. Yeah. Of course, if I had my way, I'd be doing this with my darling Nia. Han gråter, ass. Ja. But who knows? They say even chancy meetings can lead to blissful... Jesus Christ. So here's to a grand adventure expedition, Chief Tom. Chief? Obviously. Look, what do you think of what will happen if two of us went gallivanting off together? My dear Nia could come along for a grand emotional reunion and find this place empty. Just the thought of it, my own darling daughter sitting alone in this room, pining for her papa. Yeah, nope, not on my watch. I'd never let that happen. Det er trynet. So, I'll be the hold down the fort chief, which means you get the pleasure of being the expedition. Ja, ikke sant.
Which brings me to this. Go on, have it. Uniformen, ja. Expedition uniform. Se der, ja. Med hår og solbriller fortsatt da. Look at that, fits you like a glove. Like a glove? Det er fra... Og hvor er det fra? Er det... Ace Ventura 2, tror jeg. I brought some spare uniforms, so my dear Nia would have a few to change into. So there's enough to give you one. And if you ever need a change, have a kip by all means. Just head to the bedroom back here. Ja, stemmer det. Pokémon-senteret er gjennom en dør. Det var det også i forrige... På den Isle of Armor-greia også. Scarves in there. Fancy a bit of style. Alright. Here, have these two. Legendary clue? The fuck? A clue about the king of the bountiful harvest. It's written by Peony and old photo is attached to it. Ja, det manglet et eller annet på huet. Ja, det er den steinen. Det er jo den som du har på bordet ditt her, jo. There's a fairy tale in the Freezington about the legendary Pokemon known as the king of the bountiful harvest. In the legends, the king is said to wear a massive crown on its head, but the wooden statue near the fields in the middle of the village shows no sign of a crown. Legendary clue nummer 2. Det er en tegning av The Legendary Giants. Far into the giant's bed lies a temple where the giant of stone sleeps. On the temple's door are strange words. Let the Pokemon have change one. Door remains firmly shut. Det er forskjellig, så det er Regirock, Registeel, nei, Regice, Registeel, og den der Regi, jeg husker ikke hva den siste het for noe, men det er 3 clues da. Ok, så jeg må løse de da, for å få sikkert en dør til å åpne seg eller et eller annet. Ok, ja, kult. Enda en, Jesus Christ. Og denne er på, det er det 3, ja. When the sun reaches its zenith, it shines directly down upon a great tree with leaves that seem to burn. It is there that the legendary wings come to roost. Yeah. Their legendary clues I've meticulously compiled from hours of dedicated tele-watching. First off, why not have a look at that clue about the king of the bountiful harvests? Seems like this king's bonds with its loyal steed, or whatever you call it, run proper deep. So if I had to name this expedition, I'd call it The Sacred Bonds of Sovereign and Steed. What the fuck? Det var veldig... There's a great big statue of the bang in the middle of the village, though its head isn't as massive as in my notes. Men hvorfor har du tatt av hjelmen på nå, til jeg på å si? Want to change back into your usual clothes? Nei, vi må jo bruke det som er. I have an idea. Here's a little something to help you out. Tin a Master Ball. Enda en. Da har jeg 2. Ultra Mega Core Ball, whatever you think you ought to. I got it ages ago from somebody I used to know. Never could bring myself to use it though. If you ever get a bit turned around, coming back in base camp anytime, you can miss it. Just look for the adventuring crew flag I stuck out front. And made by yours truly. Anyway, I suppose that's that. Let the grand adventure begin. Have a smashing time out there. Woohoo! Very nice. Litt jeg skulle, for jeg tror det er en sånn, vi kan starte med å revive Pokémonene. Tina var fortsatt litt skadet i sted. Og så vil jeg tror det er en hjelm. Men jeg får kanskje ikke satt på den uansett, men jeg må endre frisyra først. Ok, nei, men da kan vi ikke gjøre det. Da tar vi change my armband. Would you like to swap armbands on your expedition jacket? Yes. Se bare hva slags forskjellige farger de har. Expedition team's color, normal type, fire. Jeg liker blå da, så vi tar blå. Blue. No. Der ja.
I'm blue, dabo-di-dabo-da. Men da skal jeg har lyst på faktisk den hatten, så jeg skal prøve å få endret frisyre. Jeg må bare finne ut om det er noen frisørsalong på det stedet. Hvis ikke så kan jeg fly av gårde, da. Der, ja. Let the adventure begin. Let's explore. Yes. Ja, så det er Reggie Rock og Reggie Ice og hva heter Reggie Gigas. Det var det den ene Pokémon heter, ja. Så er det tre han snakket om? Jeg skal fly av gårde, ja, og få endret frisyre. Der har vi den. Han har seriøst tatt, jeg vet ikke om han har med vilje tatt av det der, må han ha med vilje tatt av den der fuckings krona til den der Crown Tundra-greiene, ja. Skal vi se, det var en frisørsalong her, var det ikke det? Ikke tenk på klærne dere. Det er en klesbutikk i hvert fall, men må kanskje ikke det er en frisørsalong her. Jeg har som sagt lyst til å ha den hjelmen på meg. Nei, det er ikke noe frisørsalong her, tror jeg. Nei. Må til en litt større by. Hair salon. Da bytter jeg til en litt kortere frisyre, sånn at jeg kan ha på den hjelmen. Jeg tror i hvert fall det er hjelm her. Kan at jeg husker helt feil også. Men ja, da blir det et par tusen poké-dollar rett i dass, men det får bare være. Det får bare være. Og spørs det... Nei, hvorfor stikker jeg inn her egentlig? Spørs helt hvordan frisyre jeg trenger å ha for å kunne ha på meg den. Da. Altså bare det er kortere, så burde jo det hjelpe. Kaféer også, stemmer det. Jeg har ikke brukt så mye tid på de kaféene egentlig. Du kan ha en sånn daily camp hver dag, men jeg synes ikke du fikk så veldig bra belønninger, så jeg følte ikke det var verdt det, egentlig. Det var en del penger også, som dere kan se. Litt kortere hår her. Jeg tror ikke du får plass til der fuckings det greiene der. Skal jeg bare ta man-bønna? Jeg er litt usikker på om den passer med den hjelmen, det er det som er greia. Det burde egentlig stått hva som passer og hva som ikke passer, da. Den kanskje? Enten den eller den her. Jeg tar den da. Den har jeg hatt tidligere, så tar den. Very nice. Da får vi forhåpentligvis på oss en sånn hjelm. Hvis det i det hele tatt er her, hvis ikke så da klarer jeg meg med den slippery slope. Da klarer jeg meg med den jeg har nå. I hvert fall frem til den sessionen her er over, i hvert fall. Jeg følger ikke tilbake for å endre frisyre igjen nå, da. Han har jo på seg en hjelm, da, så jeg skjønner ikke hvorfor ikke jeg kan ha på meg en hjelm også. Der, ja. Hard hat. Cap, jeg har litt forskjellige fra før av. Vanlig cap, så. Men det var den jeg tenkte på. Hard hat. Yeah. Let's go! Får se om det kan. Det er en del liksom puzzle-skrev som jeg må finne ut av. Look into the king of the bountiful harvest, ja. Hvor på kartet er det jeg skal da, forresten? Ok, her var det ikke bare en bronzor. Eller bronzong. Du var ikke her i sted. Ok, kjøper et par flere av de, siden jeg brukte opp det. Lava cookie. Status conditions, ja, ok. Så kan du kjøpe brød også. Rice, tin of beans. Big pearl. Nei, det er ikke til å kjøpe det, for det hadde jeg bare kjøpt for å selge det, i hvert fall. Fordi jeg selger en del av de, for du får en del penger for det. Det var det du sa for noe? Stay while and get warmed up. Nei, jeg kjenner deg ikke, så jeg synes det er litt rart. Vet du hva slags Pokémon var det som var i hjørnet der? Hva faen var det? Hva er det der for noe?
Gozo? That's Foofy. I found it shivering outside in the village and just had to bring it home. When I found the Foofy, that other strange Pokemon began appearing in the tundra. I've never seen a Pokemon like Foofy before. Nei, det har ikke jeg heller, tror jeg. A proper trainer to... Ja, kan jeg få lov til å få den? Can I please have it? Can I please have it? Jeg har den posten her, se på den da. Hvis det er noen som er verdig, så er det meg. Nei vel. Tenkte nå får jeg den, tenkte jeg, men... Nei da, jo ikke det, gitt. Men nå fikk jeg en del... vet du hva, jeg kan kjøpe det greiene der, carrot seeds. Fikk jeg tak i en del dynamite. Dynamite ores. Fields. Now we can bury the ore in our fields and make our crops huge. Here are the seeds as I promised. Bag of carrot seeds. Kind of carrot you'll get determined by which field you plant the seeds in. Kan jeg plante en av de som er her nå, liksom? Ok. These fields are for our own crops, ja. Ja, så da kan jeg ikke plante her. Ja, for du kunne plante noe greier i Pokémon Legends Arceus også. Men, ok, hvor kan jeg plante henne? Det er spørsmålet nå, men det virker som jeg bare skal gå rundt og prøve å finne ut hva fader jeg skal gjøre. Snakke med borgermesteren, for eksempel. Ja, det var jeg. Ok, ja. Men hva... Mayor's House, ja. Han står ute og vokter det. Rett og slett. Det virker som at jeg bare skal finne ut av det selv, egentlig. Oi. What the fuck er det? Er det øynene, eller? Yes, there they are. Så de er du her også nå. These are exactly what I was looking for. I knew my hypothesis was spot on. Wait, Tom? What are you doing in a place like this? What are you doing here? I keep asking myself that exact same question. If I'd known it was going to be this cold here, I would have thought things through a bit more. But here I am, stuck in the Crown Tundra, trying to learn more about a group of Pokemon. There are some Pokemon that prefer places where there are no people, you see, Pokemon that choose to live in isolation. Crown Tundra here is just a place for that sort of Pokemon. If my theory is correct, then I think a certain trio of legendary Pokemon could be lurking somewhere in these lands. I'm sure my theory is not wrong. If you want some proof, then look here. See those footprints? Yeah. We found evidence of the Iron Will Pokemon. That's 2% of the data needed to track it. 2%? Okay, my theory is that the legendary Iron Will Pokemon, Cavern Pokemon, and Grassland Pokemon are all somewhere out here in the Crown Tundra. And there's evidence like this scattered all over the place. Som jeg må leite etter. Ja, litt sånn som jeg måtte leite etter alle de fuckings digletsa i Isle of Armor. Okay. Could find more evidence and collect 100% of the data needed to track these legendary Pokemon, then I bet we could use my Pokemon Finder to figure out what habitats they're living in. But this place is wicked cold and it's putting me in hibernation mode. Are you planning on stick around here for a while, Tom? Think you could try to spot more evidence like this and report it to me when you find it? I'll reward you for your hard work, of course. I'd be waiting in that house there, so I can stay warm and cozy and maybe feel my fingers, so that I can grip a pen and write, of course, since I'll be working so hard on my research. Ja, det var det bygget som bare var en Bronze-songen, det. Så da er det i hvert fall noe sånt når jeg ser etter, da. Det er rett og slett ting jeg bare må... Nå må jeg bare explore for å liksom finne de forskjellige tingene. That is the mission. Bottle cap? Ooh. I found a bottle cap.
Vi må rett og slett bare explore og se om vi klarer å finne noe her. Reten og sleten. Og når jeg får nok prosent til å finne på en sånn legendarisk Pokémon, så kan vi begynne å tracke den etter hvert tydeligvis. Det kommer sikkert til å være vanskelig å finne oss. Kanskje jeg må ha flere forsøk på å faktisk klare det. Jeg vet ikke. Jeg har i hvert fall ikke som sagt 10 eller 15 masterballer, så jeg må nok bruke et par ultraballer, liksom. Men ja. Jeg regner med at det er Regirock, Regice og Registeel som du refererte til i sted. Nei.